Ok, jeg vil være med. Hallo? Jeg vil være med, folkens. Ikke utelukk meg da, jeg vil være med i kampen med meg også. God dag alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake i 2018. Vi skal ta og spille mer Fortnite på kanalen, og skal ta og kjøre i gang med en utfordring som vi dere har etterlengta ekstremt lenge. Og det er en utfordring hvor dere ønsker at jeg ikke skal ta noen kister i det hele tatt. Så det gleder jeg meg til, sånn det blir en veldig, veldig hard utfordring til meg, for det som jeg elsker mest i Fortnite, det er denne spennende kisten. Så jeg stikker til en plass hvor jeg trolig ikke har vært for, og det er nemlig Toalettfabrikken! Og som dere ser, så er vi ikke alene. Nei, selvfølgelig så er jeg siste mann. Som alltid, hele tiden, så er jeg sist på alt. Men jeg vet i alle fall at det er to kister her som i alle fall skal... Jeg kødda, jeg kan ikke ta den kisten her. Å, fy flate. To åpne, det er nice. Men vi finner i alle fall riflet her da, nydelig. Ok, siden jeg ikke får lov til å åpne kisten her, så skal jeg heller ta og så vent til det kommer en fyr eller to. Ok, åpne kisten. Åpne kisten. Åpne kisten. Litt drevet med. Åpne kista! Åpne kista! Ok, i alle fall det første killet, men han vil da ikke åpne kista. Nei vel, greit. Kan noen åpne kista her da? Jeg vil ha den kista her! Men jeg trenger liv. Fredrik trenger liv. Fredrik trenger liv. Gå i disguise-modus. Ok, jeg vet også at det er en kista på her, så jeg tar bare ødelegger bildet her nå. Og da mister vi kista. Ok. Ja, men greit da, da fucker du den kista her, eller? I'm very sorry, my friend, but you ain't getting that kiste. Det heller skal da gjøre, heller skal da komme på taket, skal jeg ta ut den. Kanskje han har tatt noen kista som jeg i alle fall vil ha. Kompis, slutt å leke Karlsson på taket nå. Kom deg hit. Kom deg hit nå. Oi, karamba, ho. Dette har faktisk skjedd for private property. Fy flate. Hvor langt er det til den jævla sirkelen? Og det er 20 sekunder igjen. Da er det bare spring. Spring, Fredrik, spring! Det er langt. Du skal springe kjempelangt, og du er dritlatt unna sirkelen. Ok, vi kommer oss i alle fall inn i sirkelen, folkens. Det gjorde vi. Enkelt og greit. Skal vi se nå. Kan vi se. Der ja. Herlig. Den der sirkelen har klart bedre ikke. Ok, det kommer faktisk. Ok, spring Fredrik, spring nå. Spring. Oi. Se her, det er aktivitet i huset, folkens. Det er faktisk noen som er inne i huset her. Oi. Og så kommer den ut igjen. Hæ? Herlig. You went to die! Ja da! Og han sniper! What? Og du sniper også? Åh, hellige dæven! Hva seriøst, jeg har aldri hatt noe så tett oppi revet mi som denne jævla gassen her, hva det hender? Ok, organiser! Ja, men det er ikke noe tid å miste her nå, folkens. Det er bare å spring! Skamme nå. Åh! Ja! Skjellporsen og greier da. Ja. Herlig. Det er faktisk grann kiste, som jeg ikke åpnet. Så deilig. Følg granata da. Det tror jeg, synes jeg er ganske viktig å få med oss. Ok. Ja, ok. Gassen kjem, folkens! Gassen kjem! Vi har ingen tid å miste, folkens. Ingen tid å miste. Vi har et halvt minutt igjen. Da kommer vi oss inn i sirkel. Jeg kødda, det var bare neddroppen. Det var bare den der. Nei, det er det ikke. Det var bare den der. Å herregud, det er 6 personer igjen. Sirkelen begynner å bli veldig, veldig liten. Jeg vet at det er en liten sånn kelle borti her. Det er ingenting her, så jeg kan utelukke den delen her, for der kommer jeg fra. Det er en jævla gave på det jævla treet der. Ok, nytt skru ut, nytt skru bra fyrt. Nesten bare en Hunger Games det der. Skal vi se, vi får være aggressiv, folkens. Vi får være aggressiv. Skuddveksling! Gjemme oss i busken! Faktisk helt gjemt odd. Så still. Ouch! Den der var traffet rett i ræva. Skikkelig ræveskudd, ass. Bare flytt ræva den der, da. Ordspillet er sterkt, ass. Det skal sies. Oi! Den der ikke er så bra. Den der hørtes, for å si det sånn, ass. Jeg stiller meg åpent, ass. Det skal sies. Alright, men jeg bygger meg base.
Ikke at jeg har så jævlig mye liksom å rutte med og gå på. Men dette bygger meg på seg. Så jeg finner spillet igjen. Han er på toppen, han lurer igjen der. Jeg tør egentlig ikke opp i ikke, eller stå still. Det tør ikke jeg liksom. Skjø der, ja. Hæ? Skjø der, ja. Nå skyter jeg med hele pakka. Nå skyter jeg faktisk. Nå er det sinte og sure. Åh, så treffet jeg. Kom igjen da. Bare, ok. 1, 2, 3. Ei, så bommer jeg på den her. Oi. De treff faktisk også. De gjør det altså, de treff, de er vond. De er vond, ass. Står her, jeg håper bare at jeg er blant igjen siste, skulle du se. Ut av ammunisjon, nå har jeg ikke mer håp, eller jeg har ikke mer bandasje, eller noe liv, eller hva det kalles igjen. Jeg har ikke det. Skal prøve å komme rundt, skal jeg. Exploded, å fy flate. Au, oi, han treff faktisk jævlig bra. Det er overraskende, ass. Ok, han er flink på den der, ass. Det skal han virkelig ha. Klarer jeg å treffe da? Nei. Ikke helt av fødselsko. Ok, jeg vil være med. Hallo? Jeg vil være med, folkens. Ikke utrop meg da, jeg vil være med i kampen her også. Jeg vil være med her også da. Ikke boogiebambe meg. Ikke boogiebambe meg da. Nei. Det er så teit! Andre plass, ikke... Åh! Så boogiebambe han meg! Og så ringer telefonen! Åh! Herregud! Hallo, morsan! Ok, yes, nei, men i hvert fall, det var superherlig, det var kjempeartig, og fy flan, jeg synes jeg nailet den utfordringen ganske bra. Selv om ikke jeg vant, så var det i hvert fall veldig, veldig nært. Herregud, altså, jeg skjønte seriøst ikke på hvor åpen der boogiebamben var. Altså, han hoppet ut, bare kastet en boogiebam, og jeg var liksom sånn, jeg danset, det kjempeartig. Han bare stod der og leket seg, bare skyttet meg heller, han bare tok det maks chill. Men i alle fall, det var kult, det var artig. Ta gjerne også å komme med flere utfordringer ned i kommentarfeltet, der har jeg veldig, veldig stor pris på. Så får du ta og legge den en tommel opp. Husk det at vi kan nå masse likes, bare hvis du legger den tommel opp. Du får ta og kommentere på videoen her, hva du synes, og en ny utfordring selvfølgelig, som jeg sa i sted. Så får du ta og abonner på kanalen min, da får du ha et godt nytt år, og så ses vi tilbake med ferievideoer. I morgen eller overmorgen. Alright. Ha det bra. Altså, det været her er jo rett og slett bare helt utrolig. Altså, tåke og dritt og helt pakka. Det skulle aldri tro liksom at været skulle bli sånn her, spesielt ikke nå. Men jeg har satt og redigert denne Fortnite-videoen som dere har skjedd her nå. Den, for å si det sånn da, det har tatt meg 2 dager cirka. Redigerte videoen her fra en halvtime til nesten 10 minutter. Men når jeg da sitter og redigerer denne videoen her, så tenker jeg litt annet enn det at, ja, det er 2018. Kanalen min, sånn som jeg har skjedd det, har gått veldig i en lik linje hele tiden. Den har gått sakte oppover, men det er liksom ikke så veldig masse da. Så, jeg skal jo begynne FIFA. PlayStation står der. Jeg skulle egentlig ta og filme inn en video. Skulle jeg selvfølgelig med FIFA, for jeg har et veldig, veldig kult og nytt og det som jeg vil si da, et godt konsept. Så er det noe som trøbler min, at jeg skal få fiksa det, og ting tar veldig mye tid, altså, også merchandise og sånn som jeg har der, jeg har masse caps som skal begynne å selge, men hvordan jeg skal selge det, vet ikke jeg. Så med tanke på kanalen min da, så har jeg lyst til å starte med litt sånne vlogs, og litt sånne challenges, og sånne der, som dere sikkert forstår.
Men jeg vil gjerne ha deres forslag på hva dere synes, og hva er det egentlig dere vil se på kanalen av spill. Vil dere ønske at det skal skje utfordringer? Vil dere at dere skal ha serier? Vil dere liksom at dere skal bare ha det morsomt? Altså, jeg kjente å tenke kvalitet før kvantitet i det her. Jeg vil ha gode videoer på utenom min. Jeg vil ha gode videoer som dere kan kose dere med. Jeg vil ikke ha noe som jeg bare pusher ut for å pushe ut, for da blir jeg stresset, og da har jeg liksom det presset på meg, at jeg må få ut noe, men nei. Men da blir det ikke like bra, og det liker ikke jeg. Men jeg bare hører på dere på hva dere ønsker å se på kanalen, så ta gjerne og legge en kommentar om det, så folk kan finne gudre. Og forresten, jeg håper videoen var bra forresten.